Nei, der stakk du innom. Ja, nå er nissefar holder på å kontrollere alle bjellene mine. Ja, det er jo så koselig. I dag er det den 3. desember. Og det er koselig med sang og moro. Ja, ikke minst nissemor og nissefar er veldig glad til å synge og tralle før jul. Og nå er det viktig at alle julesangene kan møte på ramsen. Og derfor måtte nissefar ta den her bjella. Men du, nå har jeg lyst til at du skal bli med og synge litt mens nissefar. Og da kan vi synge På låven sitter nissen. Ja, bli med her da. 1, 2, 3. På låven sitter nissen med sin julegrøt. Så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han er så glad. For julegrøten vil han gjerne ha. Men rundt omkring står alle de. Nei, nå har nissefar glemt resten. Nå må du som ser på hjelpe med hva er det som kommer etter ordet små. Ja, og da skriver du på boka. Og da kan du være med på trekning på en kjempefin t-skjorte som nissefar har som sin spesialitet. Jeg tror på julenissen. Og vet du, da ser jeg deg i morgen. Små, hva var det nå? Nei, nei, nei.